Dette er vel da det siste paret I denne klassen, men det også et meget godt par. Og der kan vi også se at det herren som fører, vil jeg håpe. At alle ser. Det der forbudt med stillhet her, den dansformen her. Det ville vel kanskje vært litt munt på ryggen noen ganger. Selv om man har litt sleng på bena og litt spark og sånne ting, så ser man at det svingdans og at det eller ikke at det men at det svinger over selve utførselen. Og her teller dansere til 8 mens de øver inn trinnene sine. Det riktig. Denne går til 8. Kjenner du kvalitet dansere som nesten kan si en setning utover slutten med 7-8? Nei. Du som har vært dansetrener, du bruker vel uttrykk en god del, tenker jeg. Det nok riktig, det. Man tror vel kanskje at man ikke greier å telle lenger enn til 8. Det derfor man kanskje prøver å undervise noe annet enn bare valg, for da blir det bare til 3. Men jeg må si at jeg har ikke sett konkurranse så mye I dette her med Lindy Hopp. Men jeg mest imponert over de svenske utøverne som vi har her. Musikken her på øvrige skriver av Rudy Herlman. Klassiske Four Brothers.